skal vi ha en ny videoblogg, der hvor vi skal ha den drikkeleken jeg har aldri. Men vi har byttet det ut med vann og bare puttet opp et fancy sugerør for at det skal se litt kulere ut. Og så har vi åpnet Snapchat-brukeren vår, og vi skal ha Jeg har aldri med vann. Ja, det er egentlig sprit. Ja. Neida. Nei, det er ikke. Jo. Så vi tenker at det kanskje er morsomt for dere å vite litt nytt om oss. Så derfor har vi lagt ut på Snapchatten vår at folk har kommet med forslag til Jeg har aldri. Og så har kommet masse. Se her. Kommet masse allerede. Så da er det bare å starte egentlig. Jeg har aldri drukket så mye at jeg ikke husker noe fra kvelden før, liksom. At man ikke husker noe når man våkner dagen etterpå. Oi, ja. Ok, jeg har aldri drukket... Ja, det har vi jo begge to gjort, tror jeg. Oi. Og så kom det en til hvor det sto... Jeg har aldri blitt kastet ut av et utested. Hemme. Kanskje skal fortelle litt om det, da. Jeg har blitt kastet ut... Hvor er det jeg har blitt kastet ut fra? Nox. Jeg brukte fake leg. Det var to måneder før bursdagen min, og vi skulle feire bursdagen til en annen venninne. Og jeg ville selvfølgelig være med ut, men jeg har også blitt kastet ut på grunn av fake leg. Ja, men jeg var ikke 20 år gammel da, så jeg tenkte sånn, vet du hva, jeg gir faen, jeg bare går inn der. Skål da. Plutselig kommer vakta bort med Instagrammen min, hvor det står 19 år i bioen. Ja. Jeg har aldri blitt forelsket i en slektning. Nei, det har jeg ikke. Nei, ikke heller. Bare... Jeg har aldri drukket før jeg var gammel nok til det. Ja, det kan vel... Altså, jeg begynte ikke å drikke alkohol før jeg var 18, men selvfølgelig så smakte jeg jo på ting. Men første gang jeg var full var jeg 18 år gammel, så jeg trenger egentlig ikke å drikke på noe til det. Jeg var jo gammel nok første gang jeg var full. Første gang jeg smakte på alkohol, da var jeg sånn 15 år. Men første gang jeg liksom drakk ordentlig og var ordentlig full, da tror jeg jeg var sånn 16-17 år. Så jeg var... ja. Har dere noen gang vært sjalu på hverandre? Men hva da, liksom? Jeg vet ikke. Men vi får jo spørsmål, vi får ikke gjøre aldri. Vi driver så spørsmål på toppen din. Jeg har aldri løpt naken ute før. Det har vel jeg, tror jeg det. Jeg tror ikke jeg har gjort det. Jeg tror jeg har gjort det i Syden. Så klart. I Rådås. Neida. Jeg har aldri tatt en plastisk... Jeg har aldri tatt en operasjon for å endre på utseendet mitt, da. Skål da. Jeg har aldri vært på telttur. Bonski! Jeg har vært på ordentlig telttur, men ikke sex-telttur. Ja. Jeg har aldri hatt ekte følelser for Alexander. Det er bare sånne spørsmål. Jeg har... Jeg håper dere skjønner at jeg tuller med det der, liksom. Drakk du på den spørsmålet? Det står jo i Se og Hør at vi dater, herregud. Jeg har aldri prøvd å ta backflip. Jeg har aldri vært med på PH 2017. Men jeg har aldri tatt backflip. Ja, skål da. Jeg var norgesmester i turning alle sammen. Det var ikke jeg, for å si det sånn. Jeg har aldri hatt en one night stand. Det har jeg, og det har du også. Jeg har aldri vært gravid. Jeg har aldri hatt to fuck friends på samme tid. Herregud, så mye drøyter du lurer på. Det er jo helt sjukt. Jeg har ikke det. Og det kommer så mye spørsmål der hele tiden. Jeg rekker på å bare se. Steng den da, og så... Ja, jeg tror jeg må stenge den, og så får jeg bare ta av de som kommer inn her, for hvis ikke, har jeg en jævlig stor jobb fremfor meg i kveld. Jeg har aldri vært på telttur før, der kom den igjen! Jeg har aldri blitt arrestert. Nei. Jeg har aldri hatt sex på et toalett. Faen, du drikker aldri på noe. Jeg har aldri kastet på en buss, Isabel. Skål. Å, herregud, det var helt krise. Altså, det var sånn... Jeg spøy... Altså, jeg sa til deg at vi må gå av fordi jeg spyr, men du bare, nei, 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 nei. Og så satt jeg der, og så spøy jeg på bakken der vi satt, og det var helt full buss. Det var lørdag natt.
Ja, det bare var spyr over at det stinket så jævlig. Ja, folk flytta seg, og det var helt jævlig. Ja. Det var helt krise, faktisk. Yeah. Jeg har aldri ligget med to forskjellige gutter på 24 timer. Ikke se på meg! Drikk. Jeg har aldri hatt sex på en offentlig plass. Det har jo du. Nei. Paradise Hotel er en offentlig plass. Hva faen, nei. Drikk. Det er ikke en offentlig plass. Jo. Jeg må inn på et tidspunkt. Jeg har aldri hatt sex to ganger i uka. Jeg har aldri holdt på med noe når jeg har hatt kjæreste. Nei, vi er lojale mennesker. Yes. Jeg har aldri hatt sex med noen fra Sverige. Jeg har aldri nakenbadet. Det har du, har du ikke? Ja. Jeg har aldri hatt sex før jeg var 16 år. Første gangen jeg hadde sex, da var jeg... Altså, det var noen måneder før jeg ble 16. Jeg var mye senere. Jeg har aldri sagt at jeg ikke var forelsket i noen, men var det. Hæ? At du har sagt liksom til noen sånn, jeg har ikke følelse for deg, altså har du det egentlig? Jeg tror ikke det. Jeg har aldri drukket så mye at jeg har tenkt at jeg aldri skal drikke. Åh, det gjør jeg hver søndag. Helg. Eller ikke hver helg da. Jo, vi er. Hver helg så sier vi at jeg skal aldri mer drikke. Ja. Det er sjukt. Vannet var ikke akkurat så veldig godt. Veldig klunka. Jeg har aldri dratt på byen en uke på rad, men liksom hver dag en uke. Men hallo, de spørsmålene her er dritkjedelige. Ja. Jeg har aldri blitt full på kun to øl. Hun der. Jeg blir jo full av å lukte på alkohol. Du blir full av å se på alkohol. Jeg har aldri kysset to gutter samtidig. Liksom, trekantkyss, liksom. Men, jeg tror ikke jeg har klart. Jeg tror ikke det er det. Jeg har aldri onanert. Har ikke du? Nei, det er så mye sex, liksom. Det er så mye drøye ting. Jeg har aldri stjålet noe. Vet du hva jeg husker faktisk? Jeg har stjålet noe. Jeg stjal en hårstrikk. Jeg tror jeg var sånn 6-7 år gammel, så husker jeg at jeg stjal en rød hårstrikk. Jeg har aldri kysset Kevin. Jeg har aldri hatt sex med en jeg ikke husker navnet på. I don't think so. Men jeg har hatt sex, og så har jeg glemt navnet Norve. Se, ropt feil da. Jeg har aldri brukt over 5000 kroner på en bytur. Altså, alle steder jeg gjorde det, så var det Kirkenes. Det er sånn, what the fuck. Ja, faen. Jeg har aldri juksa på en prøve. Det gjorde jeg hele tiden. Ja. Aldri prøvd noen rusmidler. Nei. Jeg har prøvd. Ok. Det er ikke noe jeg gjør for å se det sånn. Alkohol er bedre. Jeg har aldri hatt sex med flere gutter på samme kveld. Men tok hus da. Jeg har aldri hoppet i fallskjerm. Åh, jeg har så lyst til å hoppe i fallskjerm. Ikke jeg. Da jeg har så høydeskrekk. Jeg har lyst til å hoppe i fallskjerm, hoppe i strikk og alt mulig. Jeg besvimt. Ja. Mange ganger. Jeg pleier egentlig ikke å besvime, men en gang så fikk jeg sånn solstikk i syden. Og så besvimte jeg på den varme sanda, så jeg ble liggende på den varme sanda. Det var ikke godt. Ok, jeg kunne aldri blitt sammen med en fan, stod der. En fan? Nei, men jeg føler det at hvis man blir sammen med en fan, så er det ikke fan lenger hvis du... Ja, men uansett så tenker jeg sånn der, gutter på min alder og sånne ting, de er som regel ikke fan. Det er vel kanskje litt yngre folk som er fan. Og jeg kunne ikke blitt sammen med en som er 12 år gammel. Nei. Så... Og så tenker jeg sånn at hvis det er en fan da, og du blir kjent med den personen... Men fan, hvem er fan da? At vi er på Paradise Hotel?
Ja, men da føler jeg liksom at den personen er ikke sånn fan lenger hvis det blir kjent, eller... Ja. Ja. Jeg har aldri holdt på å dø. Ja! Nei, jeg har holdt på å dø. Det var i Kina. Jeg har faktisk skrevet et innlegg om det på min blogg. Men jeg kan sikkert gjøre det igjen hvis noen lurer etter denne videoen. Ja, jeg har aldri holdt på å dø. Ja, ja. Eller jeg var i en ganske stygg go-kart-ulykke da, men det var ikke så alvorlig at jeg holdt på å dø. So much sex and so much I don't want to answer. I don't can't handle this anymore. Because this is not my thing. Jeg har aldri dusjet med minst to personer i samme dusj. Du må ta litt dørt, ja. Det har vi vel på skolen også. Og på Paradise. Mhm. Ta den der. Jeg har aldri googlet etter sexstillinger. Ja, faktisk. Kamasutra. Ja, det var venninna mi. Er det ikke det det heter? Jo, men venninna mi, hun fikk seg kjæreste. Og de var veldig generte med hverandre, og turte nesten ikke å snakke sammen. Så jeg tok ansvaret for pratinga der. Første gang han skulle sove der, så printet jeg ut et hefte med masse sexstillinger til dem, og ga dem det, og masse kondomer. For å gjøre det litt enklere for dem, men jeg tror det egentlig bare var kleinere for dem. Si da. Jeg har aldri borret eller trukket en tann. Trukket og borret. Jeg har trukket, jeg har aldri borret. Jeg er bare noe som holdt på å bli hull, men det var ikke hull. Jeg har aldri blitt utvist fra skolen. Hvordan? Jeg husker ikke, men jeg ble utvist på ungdomsskolen. Jeg har aldri blitt utvist. Jeg har aldri vært på TV. Jeg har aldri hatt sex på et utested. Har du? Nei. Med mindre du regner Paradise Hotel som et utested også, da. Jeg har aldri kastet opp blod. Nei. Åh, på nypetrofi. Lol. Jeg har aldri vært i fyllearresten. Jeg kan svare på det spørsmålet i morgen tidlig. Nei, kanskje ikke. Jeg har aldri spydd på noen. Nei, men du har blitt spydd på. Jeg har blitt spydd på. Når jeg var på utested, så var det en som... kastet opp på meg, og jeg fikk de øynene i munnen min og i nesa min, for jeg satt nede sånn her. Så satt jeg sånn her, så bare hører jeg brum, så ser jeg opp, og så bare blum. Jeg har aldri gjort noe ulovlig. Som hva? Stjelt. Prøvd å rus. Bare prøvd å komme meg inn på et utsted, jeg ikke var gammel nok. Jeg har brukt fake lave. Det er ikke lov. Jeg har aldri gitt noen feil telefonnummer med vilje. Du, husker du det i dag? Ja. Herregud, det var en gang. Hvor jeg satt på Mac'eren, eller Burger King, og så ble jeg sjekket opp. Og så var det en sånn gammel, eller noen voksen mann, og jeg bare, hva faen? Så ga jeg telefonnummeret til Martine, til han. Og han ringte ned Martine og sendte masse meldinger. Fikk 100 meldinger. Sånn, hei, skal vi spise lunsj sammen på Burger King i morgen? Skal vi møtes på Burger King neste uke? Skal vi spise middag på Burger King? Da liksom bare skal vi møtes på Burger King. 24-7. Men så klarte du å gi han fyren, hva gjør du? Mitt nummer igjen, så da ble jeg også nødvendig. Payback. Jeg har aldri byttet bildekk. Nei, jeg har snille mennesker som gjør det for meg. Jeg har aldri hatt rollespill på soverommet. Nei, det har jeg ikke. Jeg har aldri mobbet noen. Jeg har ikke mobbet noen, tror jeg. Nei, jeg har blitt mobbet. Jeg tror ikke jeg har mobbet noen, men jeg har... Nei. Jeg har aldri prøvd å skrive en sang. Jeg husker jeg og kusina mi skrev en sang en gang, sånn når vi var dritsmå, fordi vi skulle melde oss på Melodi Grand Prix Junior! Det er du og jeg, vi har fått en sang. Så jeg tenkte å bli MGP-kjendis. Det var så gøy. Ja, vi må drikke da. Jeg har aldri fått en bot. Åh, jo, på bussen. Jeg har fått bot på bussen. Og parkeringsbot med bilen. Ikke noe annet.
Jeg har aldri sjekket opp noen jeg visste var i et forhold. Okay. Men jeg har blitt sjekket opp av gutter som er gift. Ja. Jeg har aldri tisset i et svømmebasseng. Å, jo mange ganger. Det tror du ikke jeg tisset på deg i bassengen på Friday? Er ikke det? Altså, nå trodde jeg liksom, nå begynte jeg å tenke liksom. Ja. Jeg har aldri fått betalt for å strippe. Nei. Jeg har aldri drept et dyr. Ikke et dyr. Flue og sånt. Ja, men det er insekt. Det er et dyr. Jeg har aldri kysset en jente. That's not my thing. Ja. Jeg har aldri sovnet på kino. Mange ganger hver gang jeg er på kino. Jeg har aldri hatt sex på jobben. Nei. Jeg har aldri drukket karsk. Hva er karsk? Jeg tror det er ikke det sånn de har i Trondheim. Sånn karsk. Jeg har ikke det. Er det sprit? Eller øl? Ja, det er sånn spritgrønn. Jeg har drukket sprit, men ikke karsk. Er det hjembrenn? Jeg tror det. Jeg har aldri strøket i et fag. Jo, matte. Jeg har ikke strøket, jeg... Ja, men matte jeg får ikke til. Jeg har aldri hatt en finger i rumpa. Slutt, det tar ikke med. Jeg har aldri skutt med en ekte pistol. Jo. Jeg har skutt med en ekte pistol, men uten sånn kuler inni. Det gjelder. Nå har jeg fått på telefonen min. Skal vi se om det er noen flere spørsmål der før vi gir oss. Mm. Jeg har aldri bæsjet ute. Jeg har ikke det. Jeg har aldri vært forelsket i noen mens jeg har vært i et forhold. Nei. Nå kan du drikke. Jeg har aldri blitt kalt en tis. En tis? At du teaser folk. Jeg gjør ikke sånn. Luremus greier. Ja, luremus. Ja. Den skjønte du. Jeg har aldri tatt en navelshot. Ja. Det har ikke jeg, tror jeg. Dere slikket ræv. Rimjob! Jeg skulle jo kødda det hele, faen. Jeg har aldri vært på strippeklubb. Anbefales. Ja, gøy. Jeg har aldri kjøpt sexy undertøy og brukt det. Jo, jeg har kjøpt sexy undertøy, men det har ikke vært sånn at jeg viser meg frem til det. Jeg liker å ta det på bare. La det som jeg er Victoria's Secret-modell. Ok, greit. Men ja. Jeg tror vi avslutter her. Det var mye av de samme spørsmålene, og veldig mye sex, sex, sex. Men det er vel det folk lurer på, så... Ja. Nå har dere svaret, noen svar i hvert fall. Ja. Så ses vi om ikke lenge. Ja. Shablablo. Nei, dere må huske å følge og subscribe. Følg oss på Insta, blogg og alt mulig, så snakkes vi. Vi snakkes om ikke lenge. Ha det!